Denne videoen handler om den gangen jeg dro til Gdansk pool sammen med Caesar. For akkurat en måned siden. Ok, så litt bakgrunn. Jeg har ikke vært utenfor Skandinavia på 15 år. Så dette var en big deal for meg, for å si det mildt. Jeg hadde explored hele byen på Google Earth, og gitt et lite forsøk på å lære litt polsk før turen. Ja. Jeg hadde fordypet meg i polsk kultur og tradisjoner, og hørt på tjukt i polsk tradisjonell musikk. Uansett, her er turen til Gdansk. Hvor skal vi nå? Skal det Gdansk? Hva er hashtaggen? Hashtag Mitchell er Gdansk. Det er bare sånn alt passer. Mitchell er Gdansk. Mitchell. Og dermed var hashtaggen satt, og vi var klar for å sette oss på flyet til Gdansk. Og endelig, etter 1 time og 45 minutter, så landet vi i pool. Vi landet i Gdansk klokken 5, og så var vi på vei til hotellet. Hotel Gdansk Boutique. Et 5-stjerners hotell. Verifisert på en eller annen måte, så det må jo være bra. Og forresten, det er en ting til. Jeg kan bare vise deg. Det er ingenting. Det er bare det at vi bor rett ved siden av messen. Vi bor bare rett ved siden av den messen, så hvis du har stort med det. Det er ingenting å stresse med. Altså, det er ikke ingenting. Ja, så basically bodde vi på hotell med Ronaldo. Nei, jeg mener Messi. Jeg vet hvem jeg sier, ok? Uansett, så smøret alle gutta inn voks i håret, delte de to som Moses, og så hittet vi roaden for en rolig kveldstur i Gdansk. Hvor er vi? Det er sjukt, vi er midt i Gdansk, i sentrum i sentrum. Med Mitchell i Gdansk, hashtag Mitchell i Gdansk, det skal jeg si. Men så ble gutter sikk sulten, og vi måtte finne noe mat. Og så har det sånn til at jeg spurte taxisjåføren vår bort til hotellet om han hadde noen anbefalinger for mat å spise i Polen. Spis dumplings, sa han. Dumplings var godt, sa han. Så jeg overbeviste hele gjengen til å kjøpe dumplings. 2 fat med dumplings, faktisk. Og gutta var hypet. Dumplings i Polen. Traditional. Skål. Skål for den. Skål for den! Om vi bare hadde visst. Dumplingsene var trash! Det gikk så vidt med car ratingen. Jakob, du ser litt... Jeg spiste 2 fat. Jeg spiste 2 fat. Gikk ned. Hamburgeren gikk rett ned, ass. Så dumplingsene gikk rett og slett ikke ned lenger. De var sykt seg. Det føles ut som de gikk støkk. Og sakte sklei ned over halsen. Jeg bare ventet på å finne svar om de ville komme opp igjen, eller om de ville lande i magen. Uansett, vi puttet resten av dumplingsene i en pose, og kom oss bort derfra. Oh, shit. Du snakker av en kaffe. Hva har du kjøpt, sier takk? Jeg er best amerikaner. Amerikaner var også Gdansk beste kaffe. Hvor kjøpte vi dumplings? Oh, shit. I don't understand. Thomas, hvor er vi nå? Vi er i heisen i Hotel Gdansk. Hotel Gdansk, butikk. Hashtag Mitchell er Gdansk. Hashtag Mitchell er Gdansk. Hvor er det? Se, Mitchell-check. Mitchell-check. Skal vi ringe 22 for 74? Ja,
Det er ett nummer 5. Det er det. Ja. Nei. Det var det vanlige. Det vanlige. Nei, de var dumme, vet du. Nei, ass. Typisk. Tror det eller ei, så fant vi en safe i hotellrommet. Og, jeg tror du vet hva vi puttet i den safe-en. Åh, det var sånn det med noen dumplings. Har du det, ok? Ok, jeg got you. I got you, man. Oh, thank you, man. Det må jeg si. Etter en rolig morgen og et suverent måltid på Gdansk beste kafé, var gutta klare for litt trasking i Gdansk. Den var litt smule, faktisk. Det er passing. Hva
så kom den triste dagen. Hjemreisen. Vi sto opp 3:30 om natten, tok en dusj, satt på gulvet og smekket i oss en pasta bolognese på boks. Og så var det rett inn i taxien og rett i flyplassen. Kanskje det her en svær, gul M. Se, vi fant Stigo-ståle. Off-brand. Stigo-ståle. Hva er dette for noe? En advarsel. Ikke kjøp denne. Den var gul. Og så var den så sykt nice ut. Det var frokostjus. Ja, men... Det var ikke frokostjus. Jo, han, ja, det er på en måte det, men... Et eller annet rart med han. Hva la han seg der? Og det ble det siste bildet tatt i Gdansk. Og så var jeg på flyet hjemover. Det var turen til Gdansk. Det var kjempekult, og jeg lærte kjempemye på denne turen. Jeg lærte for eksempel at jeg aldri skal stole på en taxisjåfør igjen. Jeg lærte at selv om servitøren sier at maten på en restaurant er very good, så betyr det ikke at maten er very good. Og jeg lærte at Polen har sykt fancy toaletter. Så neste gang du er i Polen, gå på do. Det er en experience. Takk for at dere så på. Ha det bra. Goodbye.